Hva er forventningen til kappen i morgen? Jeg forventer at vi skal gå ut og vinne kappen. Ja. Samme innsats som forrige kamp, og styre mer spillet og prøve å ja, score mål. Så blir det omstille seg fra å spille mot Lillestrøm i cupen til tilbake i vanlig seriefotball? Klart det moro å spille mot Lillestrøm, det det. Men jeg tror det skal gå bra. Det gleder meg til å prøve å ha ballen litt mer i lag og prøve å score mål igjen. Hva er forventningen til kampen i morgen? Store. Gleder oss å komme i gang med seriespillet igjen. Møte en tøff motstander. Utfordrer til topp 4, så det er en 6-poengers kamp for oss. Utrolig viktig å vinne altså kampen her på hjemmebane. Hvordan blir det en stor omstilling for laget å liksom spille mot tippeliga-motstand i cupen på onsdag, så tilbake til seriespill på lørdag? Ja, vi kommer ikke utenom at det ble en omstilling for oss. Vi har jo spilt 3 kamper noen uker nå, så det er en mental utfordring som vi er forberedt på. Sånn er situasjonen i laget med tanke på skader og sånn. Er det relativt friske, eller? Ja, nå har vi hatt en god og stabil gruppe på trening de siste 2 ukene. Bortsett fra Håkon, da, som har operert og byttet en stund, ellers så ser det veldig bra ut nå. Det er mange som begynner å melde seg på.